Ja, kjævan dagen Samuel. Velkommen til et nytt møte som vi kommer hava i dag. Og i kvöld, ja, i dag og kvöld, vi tar opp for dagen og men i kvöld så det Sonni som kommer til oss og Bjarni kommer til synge. Så vær velkommen. Aller først så får vi at be sammen. Kan Jesus, takk for at vi kunne være sammen her på hendamaten. Takk for at hver vi så Jesus, så kunne vi bare kjenne denne nærvære. Jesus, takk for at du er en livende verleidje, som leste før inn i denne heim. Og takk Jesus for at vi kunne kjenne det nær, vi kunne heide det, vi kunne råpe det, og du vil være bort vi akkurat liv. Takk Jesus for Jesus, tøyene som adventstøyene som vi i nå, her vi fyra gånger til til stor hatten i Jesus her dubbelt føtter, at vi kunne minnes det henne. Be om at det skal være en sykna hattøy, en sykna jævla hattøy, at vi kunne være sammen med okkara, men færre at vi av nødgjøn kunne være sammen med her, Jesus. Takk, Jesus, for at du vil tror vi er så løtt. Amen. Ja, meningen var det at vi skulle være sammen her i hos noen til en adventsgodstjeneste, men ja, som tøyner i løttene så det nesten veldig til at landet kjenner ting, men i nærmere sørste løttet så måtte vi avløse til. Så har vi tett i stegen, og det har lest ikke at vi har godt folk. Og sånn var så beina sammen og sier, ja, selv om jeg bor inn i øyla sørste løttet. Så tusen takk for det, Sonne. Og Bjarni er til å synge. Men aller først så får jeg høre Bjarni synge en sang. Kjørs vel, Bjarni. Takk for det. Vi får synge en sang som vi har omsett ur en tegnefilm. Det ganske synte spesielt. Men det en sanger som i tegnefilmen til DreamWorks om Josef. Og vi tok dette tegnefilm sammen i bøttene en affærene i hestet og i sommer, og helt disse sangerne var så utrolig gode. Disse sangerne Josef syngur han han sitter i fängelsehusen av årøttene. Han var kort i fängelsehus, selv om han ikke skrevet til gjørst. Og han sitter her og spyr kvoi god, kvoi henter alt dette her. Og så synger han den sangen her. Nyleie, han reklam gonger atter, to vast bedre enn det. God, hei jo en atlan. Josef kjente ikke atlanene, men han sa, hvordan alt her ser man ta atlanene. Alla händingarna som vi känner så väl för att vi söven, ja. Och det är ofta att det ser man till åkken. Det vi stannar mitt i omkron så vidare vi inte kvui, men attarna så då vi ofta sucha kvui allt till att hända. Eller i ödlomfören kunde vi säga god vet så i ödlomfören. Utan mån till om vi vet eller inte. Så. Jeg helt med gjørere, jeg helt med heva svære, jeg helt med velja trygg allar, men leien her bær. Jeg boer med til strøy, og sier kvært og skulder, nå tar jeg heve, tjuve opp, kjærs greier sannleidje. Du varst betur enn du kjenner min vei. Jeg krelje, jeg vida kvur, du varst betur enn rønsla hetta her. I unga horsuk sutje at vida at det håndje vei man vera mer ein jobb det besta gjerra vi og tryggven vel med lærer at det besta jeg kan at luida besta til du var betur enn du kjenner min vei. Jeg krelje
betur enn Sagt skuld jo helt av vera hemma Sagt fugl og helt me kunna flyva Men det var tu vi lærde fuglen flå Og med løyve ternær Kom to me lær Tu varst betur enn Tu kjenner mun vei Kreie Ei at vida kvui Tu varst betur enn varst betur enn Du kjenner mun vei Kreie Ei at vida kvui Tu varst betur enn Tu varst betur enn Ja, det sannelig vi som takkar Bjarni. En vekker og sigande sang. Ja, wow. Ja, så det vi får høre Sonna. Vi i adventstøyene. Og Sonni har sagt at dette en jævla bådskap som hever, så gleder meg til å høre. Så gjør så vel, Sonni. Ja, takk for det. Ja, og i beskriften har vi nevnt jævla bådskaper. Så det er om det evne for at også. Vi først så kunne onkel Godkoden komme og i onkel verslig filmen. Nå kveld jeg hørte jeg slukt. Her en av personene som onkel spottet via vise hans opprona et eller annet lav og stat. Her hesen så sværer og sier hver en kommer fra ikke tøtninger mye. Det tøtninger mye hver en av ved til. Om dette som er sagt i verslige merken, så passer det nok regnlige til antallige liv. Og i Filippe brev 3:14 stender, men ett gjør jeg glemmer det som for 18 berg, og rette meg fram etter tog som for framme, og skunde såleis at målen til tann sigurskriv som god har kallet oss til ur erva og i Kristi Jesus. Og i til antallet det eisne galtande at det har størst antydning hver du av ved til. Okkara antalliga mål himmelen. Det var for at vi skulle nå å hette målet at Jesus leser føver inn i en heim. Og just tog jævla bådskaperen en glævor bådskaper. Som angelen sier vi her når sinne, øttest ikke, tog så kun gjør tikkun en stor glede på, som skulle være for alt folket. Så at det kommer til jævla evangeliet, så ligger høvestenteren av tog, som hendte ut i Betlehems fløten. Her hirane lå av vakt i Verseiafylde søgnen. Og så i fjøsene, her hendte luttla familjen enda i, som var 2 ungfolk. Men som jævla nått gjør oss tro, vi til at de gjør oss foreldre for først og fer. Lukas evangelister byrjar sitt evangelium ved å si fra hva hendte de første jælene. Altså i samband med at Jesus var født. Og han skriver dette ut fra frasagnen, såleis som det honom fortalt, sier han. Og i Lukas 1:2 stender, såleis som teir og i fyrstene, som var egna vittne, og så gjør oss tjenere årsens, har sagt 4 okkur.
Altså må vi genge ut fra at det apostlaner, og kanskje de første kristne, som høvuskjeldan til frasøgna til Lukas. Og Giti sjálfur bare eisne, Maria sikkert eisne, og hvordan da det kommer til smålutner i samband med at Jesus kom i heimen. Og i samband med Jesus føying så hendte mengt naturligt. Omframt til at Jesus sjálfur var giten og naturlig hatt. Til søvna høyrer eisne at Johannes Døyperen var fødder holtar og en Jesus. Og dette kommer vi i frasøgna om Jesu føying. Vi til at Elisabeth, mamma Johannes, først for vitjan av enkle, som boar henne at hon skal være vid bad. Hon var annars en avfrukt, som det stender. Og de var badenleis honom i avren. Dette leser vi om i Lukas kapittel 8. Navnet av angelen som boar Elisabeth fra føying Johannes ikke nevnt. Best at det var en herrans angel. Men så leser vi fra Lukas 8 og vers 60-28 om at angelen Gabriel kommer til Nazaret til en jomfru som nevnes Maria. Angelen sier vi henne at hun utvalgt til å få et sérstak barn. Og det skal være en dronker, og hun skal nevne han Jesus. Her hese versen, altså 9 skårene sinter. Men dette høves inn i alt juda. Men Maria sier vi angelen, hvordan kan dette bære til? Vi til at de ikke vet av mannen. Og angelen sværer vi han og sier, heila anden skal komme i det, og kraftens haksta skal skugga i det. Så skal eisen hitt heilige som bor være i heim, være kattla over sonur Guds. Første kapittel av Lukas heldur så avfram vi sier fra at Maria vidtjar Elisabeth, og at Maria syngur lovsang. Og så leser vi om føring i Johannes her, og så atter om en lovsang. Nå det Zacharias, fæge Johannes her, som syngur lovsang. Og i kapittel 2 leser vi så, der vi nå nevner jævla evangeliet, om Jesu føying og hvordan det gikk fyrir seg, om hiranar av marskene, som eisne finner ankla vidja, og så at Jesus blir omskåren, og så at enda til lutt og fitte søvna kanskje, at de færa vi Jesu baden og nian til Jerusalem, til tempelet, så i sambars Mosele og åtte til alltid å være gjørst vid de første fødda. Og i tempelet hittet tvei gåmålfolk, som begge var fyllt av heila og anda, som det stender. Simeon, som profeterer i Jesu baden, at han var bjergjeng og Israels. Og så hittet det seitene Anno Fanevas støtter, Ontja og profetakvinna stender. Eisni hon profeterer i baden, at han var bjergjeng og Israels. Alt detta opplevde Maria og Josef. Men så kommer vi spyrja, hvor måtte Jesus føast inn i endan heim? Og hvor kom han inn i heimen som et menneske? Det eisne flere spørninger til okken som vi kunne spyrja. Min nyestøve at alt i Bibelen gonger atter til byrjanna. Atter til syndafallet. Om syndafall ikke var, så var Bibelen omgående skriva. Så hei ikke vært bruk for en. Og av samme hatt om syndafall ikke var, så hei det heller ikke vært nøyut så gode å sendt Jesus til gjerrer at loja sånn hei. Og i skaperne så leser vi at Gud skapte mennesker, og at han skapte Adam og Eva. Og han gav dem valgte i hjørne, og ødlån tog som hjørne var stendur. Just det at han gav dem valgte i hjørne, kommer at hava all stauran tydning for manna attena. Dette skulle jo være så godt, men så gikk det så gruelig og gæl, og det gjør det. Så i Bibelen lærer oss eisne at Gud røyner sin skapning. Da mennesker var skapt, og Adam og Eva kjenko i Edens orstagere,
så brukar Gud faktisk en fallnan angel til å røyna deg. Det var 2 trø de ikke måtte ete av. Det var kunnskapertreet og lusens tre. Hesen fallende angelen, som æresten nevnt Lucifer, Satan eller djevelen, han kommer til tar i lydgjennom av en slanke, og vi kjenner søvnene. Slankan sier vi kvinnorna, mann og Gud har sagt at det ikke med ete av noen treet i aldengærene. Og her sørger vi så heimsins første likn av prente. Og i stedet for jeg trykker god i, og til han har sagt, låte disse tøla av likn og djevelsens, og auto av kunnskapen av treet. Og her vi var til fadlen og synd, og syndafallet var en veruleik. Og samståndes allar eulukker tarra fram etter, og allar heimsins eulukker, bokstavelige. Men som vi leser langt i byrjane, så heier god langt å ta en bjergingaratlan, en plan B, kunne vi sige. Og i 1. Mosebok 3:15 leser vi hva god sier vi slankene, eller djevelen. Og jeg setter fjandskap, eller fudgenskap, kan vi sige, mittlen te og konene, mittlen avkom tøyt og avkom hennere. Og te skal morla høver tøyt, og tu skal byta det i hælen, som mestjer at avkommet skulle gjøre av igjen den her, men han skulle æren særen, han skulle byta den i hælen. Og det var jo akkurat det som hendte. Hvor avkom konene? Ongen ivir om at her vil det først og fremst vurs til Jesus, som langt fra byrjan båar å komme og i heimen og ratta til oppater som Adam og Eva hadde gjørst. Vegna til at Gud hadde givet menneskene herradøm i hjørne, så kom djevelen nå å få dette herradøm, ta menneskene fall. Så i fallen hendte til at menneskene fall bort fra Gode, og kom under vald djevelsens. Og her vi har djevelen vunnet begge valgt jo at heimen, og valgt jo av hjørne fra heimen. Og i Øren Korint 4:4 kallar Paulus djevelen for hentan heimsens god. Og i Johannes 14:30 kallar Jesus djevelen for høvdingen i hesen heime. Det vil si at Bibelen beinleis stedfester at det såleis. Det måtte tog være et menneske som kravte og vann hendan ognaretten atter. Tog det var et menneske som opprunade hei finja. Men ingen menneske var ment til det. Tog han som skulle krevja ratten atter, han måtte være pura syndafrøyer og klara satans frestingar. Tog måtte Jesus føvast i heimen som et menneske, syndafrøyer. Og tog var han eisne frestaver, tog han var tilkommen, men stod røntene. Og vegna hetta vann han sier av djevelen, og endelig sigeren var vunnen av krossen. Da Jesus betalte for alle synder hemsens, og kunne si at det fullgjørst. Tog var Jesus eisen i Bibelen nevnte hin annar Adam. Han første fall i synd og miste alt. Hin seidne Adam sikra av syndene og vann alt atter. Og tog var det en glede bådskaper at Jesus nå kom i heimen. Tog jævlene og jævla bådskaperen en gledestog. En glede bådskaper. Tog nå var valgt djevelsens bråte og alt rett oppad. Til det som vi kunne middelen anna ha til å halda nå. Det var vegna hette at englene bør hirane av marsjene av Betlehens fløton jævlanått glede på. Vi leser hette i Lukas kapittel 2 fra vers 8-11. Og til var hirar her i samme bygdalene som lå ut av marsjene om nottene og gømte at seia fylgjøsøyne. Og så i angel herran stod tjadaimen, og dård herrans jauma i rundan omtær, og de var eggvillige øttafotler. Og angelen sier vittar,
øttest ikke, så kun gjør tikkun en stor glede på, som skulle være for alt folket. Så tikkun i det en frelsere fødder, som Herren Kristus og i dag i sted. Frasøgnen ender ved vers 19 og 20. Men Maria leiser ødles i år i Gjeima, og hugsa i teg og hjärsta søgnen. Og hirane får av sted atter, og tar lova og prysa av gode for alt det som teir hadde hørst og se, såleis som det har sagt vi teir. Amen. Jeg vil takke deg, Jesus, for at du komst i heimen, Herre. At du komst her og dodja for jokken. At du komst her og luja. At du komst til som verst heima så god, ikke pjøtes å gjøre det. At du gjør det av korsen i kærlega. Takk, Jesus. Og kan jeg takke deg full nok. Amen. Tusen takk for sånne, for handa jølla båskapen. Det er virkelig en glede båskaper som vi det, ja, som vi har nå, og som minnes og som vi feirer. Ja, så var det Bjarni Steintún, ikke så Bjarni. Ja, vi får synge føvre folten. Føvre folten, dårdar og går himmel, sæler salana jo sjalfe, allan heimen, allar over ta synja, det at himne ber. Öldernar færa, ölder mun og koma, at ettera søkker under mål. Omgang tui tagnar, ljöe av himne, som gleder saler her av folk. Englar til kvøo, jøla nått for hyron, man etter man, hørte samala. Friur av foldo, menneska frøte, ter fötter frälsare ui det. Tusen takk for Bjarni. Ja, så færer vi det at en dator for å bya. For jeg takk for at vi henter glede i båtskapen til at du ble født inn i okker heim, Jesus. Jesus, takk for det til bjergingene som er okker av vekkene. Takk, Jesus, for den bjergingen eisen i ugjørende stedene, Jesus. Takk, Jesus, for at for Jesus sykna og hatt unna Jesus, her vi kunne minnes det, Jesus, og be om for at vi til Jesus tror vi kunne få et oppad i kjøpere samband vi til Jesus. For jeg vil be for heimen som ligger lagt, Jesus, som sjuk, eller som rakter sjuk, om det er korona, eller kvart Jesus, eller søtterhalte Jesus, så be om at du vil være at heimen kjøy Jesus. Be om for at vi nå at du kunne bare be om for at smittan vid korona, alt det kan bare blå bort til Jesus, og for så vi kunne halda nye jul sammen. Men Jesus, takk kjære Jesus for at feir at vi kunne vite at vi kunne kjenne til Jesus, at det er ikke smitta som får her til samband som vi har ved til Jesus. For takk kjære Jesus for at vi alltid kunne ha til tjåkon Jesus, og vi alltid kunne be til tøyen Jesus, og vi alltid kunne kjenne til som okker har vi Jesus. Oansett omstår, oansett hvert feir.
be om för att du har tagit nær Jesus som tröntja Jesus. Och be om för att du kan säga bara visa och nå Jesus, hos vi kan vi är näka för onkran och hese jorden i Jesus. Till namn. Färg var, du som är stimmen. Heilat ver navn tutt, kommer ikke tutt. Ver vilje tunn som i himle, så jeg gjør. Og gjev okken i det okkara daglige brei, og fyrir okken synder okkara, så snart fyrir av taimon møte okken synda. Lei okken ikke frestingar, men frels okken fra til ytla, til tutt i rydje, valgt i heiren, og matlar over. Amen. Ja, tusen takk for i det. Takk Sonni og Bjarni. Nå er det nesten så at man kan inte säga eller man tar nästan säga att vi kan lägga för fram men vid att lockon så visst nu stövan är tillta att nu söndagen som kommer det tälta att här var möte här som är ett ja kan man säga kanske inte mer jävla lite än annars men det måste liksom bara fylla vi för att veta vad det blir till ändliga. Och så efter första dagen så vana vi att vi kan ha adventsgudstjänsterna och eller komponera adventsgudstjänsterna så att göra tra här i huset. Men låt oss vara beande för timmen som är rakt och till att sjukan ska bli bort. Tack för kvällen alltså.